Hva tjener de på dette her? Ingenting. Nei. Det er ikke noe fremtid i dette. Ikke har de fjell, og så har de jo et grønt flagg. Ja, det har de jo. Grønt flagg? Ja, gult og blått blir grønt. Ja. Jeg tror at den norske folkesjelen, den har noe, det er noe som ligger under. Det ligger mange hundre, mange, kanskje tusen år tilbake i tiden, fra vikingtiden. Den gangen det er noe som ligger under oss hele tiden. Vet du, vikingene, da de marsjerte, da de angrep, så jalet de. Er det noen som kan musikkhistorie, så vet hva jaling er? En kvint, kan vi få høre en kvint? Ja, den kjenner dere igjen i Haringfjellet, og i sekkepipa skottene rappet det fra oss. Deila, dida, deila, dida, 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 dida. Altså, har jeg den rytmen som går hele tiden, min, skjønner du da? Ja. Jeg til ham med fiskestongen, så han lå i uvit bort i rongen. Jeg var så glad, jeg kunne ikke hva, jeg rådde grunnen alene, sa han.